Jeg har lagt opp den neste sekvensen som en samtale mellom oss tre, og hvor vi også skal få høre dine erfaringer, Kari. Men aller først, kan du si litt om deg selv? Ja, jeg heter Kari Kruttine Engam. Jeg er 68 år og bor i Trondheim. Jeg har 2 barn og 4 barnebarn. Jeg er utdannet bedriftsøkonom og jobbet frem til 2003, da jeg ble uførepensjonist. Jeg er veldig glad i organisasjonsarbeid, for det fikk jeg masse tid til etter at jeg sluttet i arbeid. Så jeg er aktiv i flere organisasjoner. Og jeg liker å lese, liker å reise, og jeg spiller sjakk. Jeg ble først sterkt tunghørt, og jeg var 5,5 år når jeg begynte med høreapparat første gang. Og når jeg da skulle begynne på skolen, så hadde jeg et dårlig språk. Mine foreldre ble anbefalt at jeg begynte på døveskolen, som lå i Trondheim. Men det takket de nei til, for da jeg måtte bo på internat. For vi bodde 12 mil fra Trondheim. Så jeg gikk da på lokalskolen, og første skoleår så hadde jeg taletrening. Når jeg var 25 år, da var jeg gravid med barn nummer 2, så fikk jeg påvist at jeg hadde en øyensykdom, retinitis pigmentosa, som gjorde at synet mitt gradvis ble verre da. Og i 2001-2002 så jeg egentlig veldig lite. Og nå er jeg nesten blind. Jeg ser lys og sterke kontraster. Ja. Du har et syndrom? Ja, det er Usher syndrom type 2. Akkurat. Jeg ser du har med deg en som sitter bak deg. Susanne, kan ikke du si litt om deg? Jo. Jeg heter da Susanne Ekman og er med som tolk-ledsager. Er utdannet ved Universitetet i Oslo og har en bachelor i tegnspråk og tolking. Og tolker mye for personer med kombinert syn- og hørselsnedsettelse. Og vi har presentert oss tidligere, Else Marie. Det har vi. Ja. Vi har tenkt å ta utgangspunkt i 3 funksjonsområder, som vi vet kan gi utfordringer når man har nedsatt syn og hørsel. Og det er kommunikasjon, informasjonstilegnelse og mobilitet. Og jeg tenkte vi skulle begynne med kommunikasjon. Som Else Marie sa, så forsterkes jo sansetap når den ene sansen ikke kan støtte den andre. For eksempel så blir dårlig hørsel en mye større belastning når synet også svekkes. Du har litt erfaring med dette, Kari. Kanskje du kan si litt om det? Ja, jeg vet mye om det da. Ja, det gikk greit og når jeg kunne munnavlese. Når synet var så godt at jeg kunne munnavlese, da var det ikke noe store problem å henge med i kommunikasjon. Men vendepunktet kom da synet ble så dårlig at jeg heller ikke lenger kunne munnavlese. Og enda verre ble det når kroppsspråk og mimikk forsvant. Det ble vanskelig å henge med i kommunikasjon på jobben. Og det førte jo egentlig til at det ble mindre tilhørighet med kollegaene når vi ikke kunne ta del i det sosiale. Det ble som å ha et grått teppe mellom meg og omgivelsen. Og når du ikke kan oppfatte kroppsspråk og mimikk, så blir du veldig usikker på hvordan følelsen er til dem du snakker med. Vanskelig å oppfatte hvem er det som snakker, og snakker dem til meg. Og du oppfatter bare bruddstykker av samtalen, så du bruker veldig mye energi på å prøve å oppfatte hva er temaet, hva er det du snakkes om. Så det er veldig energikrevende. Det kan jeg forstå. Så du må noen ganger prioritere da, hva du bruker kreftene dine på? Ja, familien kan du ikke prioritere bort. Nei, det kan du ikke. Det sier seg selv, men vennefast, de kommer i annen rekke da. Du må tenke over hva du skal bruke tida på.
for å ha nok energi til å klare det daglig. Mm. Ikke sant? Det kanskje ikke så lett å være spontan? Nei. Nei. Hvis jeg skal ut på noe da, så må jeg bestille 12 ledsager. Mm. Jeg kommer tilbake til hjemme 12 mm. ledsager senere, men mm. jeg må planlegge da. Alt må planlegges. Mm. Ikke sant? Så hvis du kort skal oppsummere dette da, hva vil du si? At når du har dårlig hørsel, men ok syn, så klarer man det meste, men når også synet svekkes, så. Ja, det blir en større vanskelighet å henge med en kommunikasjon når du ikke kan bruke munnavlesing mm. og se kroppsspråket. Mm. Men det er jo sånn at syns- og hørselsfunksjonen også påvirkes av gode, men også dårlige betingelser. Slik som for eksempel dette med bakgrunnsstøy. Dette har vel du også erfaringer med, Kari? Ja, det er veldig mye trafikkstøy, det er jo ubehagelig. Du har radio, og musik, TV og musikk som står på. Mm. Du har tafelmusikk som skal liksom være så koselig når du spiser middag, men vanskelig å føre en samtale. Du har musikk i butikker. Ja. Det er en stor belastning. Mm. Og du har dårlig akustikk, ekko i et rom. Det forverrer jo kommunikasjon, eller muligheten for å kommunisere. Ja. Mm. Så du kjenner at det er godt å ha en som forklarer litt rundt hva som skjer? Jeg er jo avhengig av å ha noen som stemmetolker, da, hvis jeg ikke oppfatter hva som blir sagt. Mm. Men det er jo ikke alltid at det passer seg heller. Hvis du i teater, så er det sikkert de som sitter rundt blir irritert hvis en tolk leser, for eksempel stemmetolker, hva som blir sagt. Mm. Ja. Eller i en begravelse. Det er ikke alltid det passer seg å ha noen til å stemmetolke. Nei, det er akkurat det. Så da blir det ettertolking. Mm. Men det er jo heldigvis noe vi kan gjøre for å redusere belastningen det er med dårlig tilrettelagte omgivelser, blant annet, og ting du kan gjøre selv. Ja, for meg som bruker høreapparat, så må det i hvert fall være å prøve å få et best mulig tilpasset høreapparat. Ja. Du skal ikke gi deg før du er noenlunde fornøyd med hvordan det er justert, og om det er høy nok lyd. Mm. Mm. Og så må du jo passe på at du har batterier som funker. Ja. Det er jo ikke alltid at folk har. På institusjoner så er det mange som sitter med høreapparat der batteriet har gått ut, eller et tett ørepropp. Mm. Og det er jo ikke alltid betjeningen vet hvordan de skal hjelpe. Nei. Og så finnes det jo hørselstekniske hjelpemidler som samtaleforsterker, teleslynge, IR-anlegg. Akkurat. Og så må du tenke på hvor du plasserer deg. Hvis det er mye støy, så vil du ha en vegg bak meg. Jeg vil ikke ha bord med andre som snakker rett bak. Nei. Og jeg vil sitte lengst mulig unna musikk, piano, eller radio eller TV som står på. Og så er jo, det er jo muligheter for å bedre akustikken i et rom. Ja. Hvis man tenker litt tepper og gardiner og sånn. Ja, det er riktig. Mm. Else-Marie, du hadde et eksempel fra et sykehus? Ja, fra Lovisenberg sykehus i Oslo. Mm-hmm. Som har sett på dette med nye høreapparatbrukere. Mm. Og hva som kanskje kan hjelpe slik at nye høreapparatbrukere virkelig begynner å bruke høreapparatet sitt. Ja. Og at det ikke blir liggende i en skuff. Mm. Fordi at jeg snakket litt tidligere i dag om at det er krevende. Det kan være krevende å være en ny høreapparatbruker. Mm. Mm. Nå var du inne på mange gode tips på hvordan du har lært å forholde deg for å ha best mulig nytte av høreapparatet. Det er også noe med omgivelsene som skal ha noe kunnskap om å forstå hva som er problemene. Mm. Men det ser jo ut som det at denne studien som jeg tenkte på,
det har tilbytt da oppfølgende samtaler og veiledning jevnlig etter at personer fikk eldre fikk tildelt høreapparat. Og det så ut til å fange opp problemene veldig godt med hensyn til tilvenning og bidro sterkt til økt bruk av høreapparat. De hadde jevnlige samtaler med, med ja, noen ukers mellomrom der alle spørsmål, alle problemer kunne bli tatt opp. Og det var også i studien en samtalegruppe der flere kunne komme sammen og komme med altså gjensidige erfaringer. Mm. Og det som særlig var problem, det var jo dette med innstillinger og det tekniske ved det å bruke høreapparatet. Mm. Og det å lære seg nye lyttestrategier da. Du var jo inne på disse tingene, Kari. Mm. Mm. Og så er det jo noen som må ha hjelp til å få til disse tekniske tingene, for eksempel. Og det sa jo også du noe om at det er viktig at de som nærpersoner og som da jobber i eldreomsorgen kan nok til å hjelpe til å skifte batteriet og stelle høreapparatene slik at det fungerer optimalt. Mm. Det er jo en ting til der da. Eldre har jo ofte litt dårligere motorikk. Ja, det er sant. Og da bør ikke høreapparatene være så små at de ikke klarer å betjene på grunn av det. Nemlig. Det er... Kanskje ikke alltid det blir tatt hensyn til når man deler ut høreapparat. Mm. Og så er det jo dette med at når man ikke ser også, da, så er jo alle disse små. Det er veldig vanskelig å behandle disse små høreapparatene som er så moderne. Da. Men jeg har et hjertesukk det når det gjelder, og det gjelder jo for oss som har kombinert sansetap. Hørselstekniske hjelpemidler er jo... Det er ofte sånn at du ikke vet om bryteren er av eller på. Mm. Det er gjerne en trykknapp der knappen står i samme stilling. Ja. Men det skal lyse da hvis det er på, og det ser ikke vi. Og det ser man ikke. Så det er bedre med skivebryter. Sånn, for du vet, kjenner om den er av eller på. Mm. Det var et godt forslag. Det var et godt forslag. Mm. Vi har et lite klipp hvor Rigmor snakker om betingelser for god kommunikasjon, som vi tenkte vi kunne vise nå. Mm-hmm. Hei, Rigmor. Det er Tone. Hei, hei. Jeg skal hjelpe deg litt i huset i dag. Flott. For eksempel er det ganske viktig at de presenterer seg på en klar og tydelig måte. Snakker langsomt, ikke alt for høyt. Kanskje tar på meg litt grann, setter seg på huk og prater så jeg kan få en følelse av litt nærhet og hvordan personligheten til hjemmehjelpen er. Rigmor, da sier jeg meg ferdig med å støvsuge, så da går jeg på kjøkkenet og så vasker opp litt. Ja, fint det. Hvis hjemmehjelpen står med ryggen til, så er det helt umulig for meg å høre hva hun sier. Derfor liker jeg best at hun kommer bort til meg og kanskje tar på meg og snakker tydelig direkte til meg. Og så er jeg veldig glad hvis hun sier ifra når hun forflytter seg, går inn i et annet rom. Jeg liker ikke at det skal være en gjettelek hvor hun er. Else Marie, i Norge så har vi en offentlig tjeneste som kalles tolk-ledsager. Kan du si noe om dette? Ja, tolk-ledsagertjeneste skal sikre personer med døvblindhet mulighet til likestilt deltakelse i samfunnet. Og tjenesten er en offentlig tjeneste, hjemlet i folketrygdloven. Tolk-ledsager, som Susanne sa noe om, skal sikre formidling av det rent språklige samt de interaksjonsmessige forholdene i en samtalesituasjon, samt ledsaging. Og tolk-ledsagertjeneste ytes til dagliglivets gjøremål, medisinsk behandling, utdannelse, rehabilitering og skolegang. Og jeg kan nevne det at rent historisk så startet fokuset på behov for tolk-ledsagertjeneste startet vel i Norden i forbindelse med en rapport som heter Bedre livsvilkår for døvblinde i Norden, som kom i
1980. Der konkluderte man med at personer med døvblindhet var isolerte, og det var stort fravær av kontakt i hverdagen. Og dermed så ble det et satsingsområde på tolkledsagertjeneste også nordisk. Så dette er ikke noe som bare gjelder i Norge. Nei. Men Kari, du benytter deg jo av tolkledsagertjenesten. Hva betyr det for deg? Det betyr alt at jeg har den muligheten. Jeg kan jo opprettholde aktivitetsnivået som jeg hadde før. Jeg kan bli uavhengig av familie som eventuelt måtte ha ledsager med hit og dit. Hindre at jeg blir isolert. Ja. Jeg kan jo reise, jeg kan gå i butikk. Jeg kommer jo tilbake kanskje til hva jeg bruker tolk til. Men det betyr alt for å ha en god livskvalitet. At jeg kan delta i samfunnet på lik linje med seende og hørende. Men du har ikke bare én tolkledsager, du? Nei, jeg har en gruppe. Ja. Flere. For det er noe med at det er viktig å ha rett tolk til rett oppdrag. Ja. For eksempel når jeg skal delta på en internasjonal konferanse der engelsk er konferansespråk, så må jeg ha tolker som er god i engelsk. Altså, du må tenke litt hvem du bestiller, eller spør. Og det er viktig da at du føler deg trygg på tolken når det gjelder ledsaging. Man skal ha en god stemme, høre hva som blir sagt. Ja. Og ha god kjemi da. Ja. Og det er jo et samarbeid mellom meg og tolkene. Ikke sant? I hvilke sammenhenger, du har nevnt noe, men er det andre sammenhenger du bruker tolkledsager? Jeg bruker alt mulig. Til alt mulig, ja. Møter, kurs, foredrag, butikker, reiser. I private liv, eller private sammenhenger også. Ja, i eksempler på det. Som jubileum, konfirmasjon, julebord, bursdager. Jeg har ikke brukt tolk så lenge til sånne ting. 3-4 år. Men det blir bare mer og mer, for det avlaster familien. Bare ved en konfirmasjon, da, at du slipper å passe på at jeg har fått mat, og tolken hjelper meg med sånt. Så det er veldig fint både for meg og for familien. Ja, det forstår jeg. Og tolken gir deg informasjon da, om det som er rundt? Ja. Det ene er jo det med kommunikasjon. Det er jo gjerne mye støy da, når mange er samlet, så oppfatter vi ikke hva som blir sagt. Og tolken gir jo beskjed om hvem er som snakker, og hvilken retning angir hvem som sitter hvor. Og det får jo beskrivelse av det som er rundt i rommet. Beskriver egentlig veldig mye og ledsager meg da. Hit og dit. Ja. Så jeg kommer meg trygt fram. Ja, ikke sant? Men jeg ser at du har en tolk bak deg i dag. Og hun holder på bak på ryggen din der. Ja. Hva er det hun driver med? Det er haptisk kommunikasjon. Akkurat. Det har du kanskje ikke... Jo, du har vel hørt det. Ja, men jeg vil gjerne høre litt om det. Ja. Du, haptisk kommunikasjon, det er et sett med signaler eller, som gir på rygg, overarm, håndbak, kne eller fot. Ja. Og det gir en informasjon om omgivelsen. Og det kommer av det greske ordet haptikos, som betyr berøringssansen. Og de har jo ulike håndformer da, på tegns, og de håndformene er utgangspunkt i det norske tegnspråket. Akkurat. Og det gir en informasjon på rask og diskret måte. Kanskje du og Susanne kunne vise oss litt? Ja. Da tror jeg, Susanne, du kan tegne rommet for meg.
Og så må du si hvor jeg sitter. Ja, så jeg vet at det er et bord foran meg. Det kan du tegne der, og så kan du si hvor Nina sitter. Og sammen med Else og Marie. Så kommer vi inn i en dør, og hvor er den døra hen? Er det vinduer i rommet? Er det stort rom? Stort. Ja. Så er det, når det er mye støy, så vil jeg gjerne ha taktilt ja og nei, for det er veldig fort gjort å misforstå. Kan du si tegnet for ja og nei? Og så er det veldig kjekt å få vite om det er kaffe her. Det er kaffetegnet. Og så, nå hørte jeg at Else Marie lo. Kan du vise smiletegnet? Eller smiletegn eller letegn? Det var smiletegn, og så har du litt mer latter, eller er det. Ja. Det er mange tegn vi kunne ha vist, men... Ja. Ja, det er så flott. Det er jo, jeg skjønner at dette gir, gir mye informasjon på en diskret måte. Så du bruker dette som støtte i kommunikasjonen da, skjønte jeg. Men i hvilke situasjoner kan du benytte dette? Ja, la oss si at jeg er på et foredrag, da, så vil jeg gjerne stille spørsmål til foredragsholder. Og for å gjøre det, så må jeg jo rekke opp hånda. Ja. Men det er veldig dumt å rekke opp hånda hvis foredragsholderen ser i motsatt retning. Så det er veldig kjekt å få blikkontakt når han ser i min retning. Ja. Det kan jeg få. Da kan jo Susanne for eksempel lære som Nina er foredragsholder, hun ser mot meg. Og da kan jeg rekke opp hånda. Ja. Når jeg er møteleder, så er jeg jo avhengig av å få beskjed om at noen rekker opp hånda. Da får jeg en håndsopprekking, og da... Eller hvis noen begynner å somne, da er jeg på tide for pause. men det er... Også andre situasjoner jeg bruker haptisk da, det er når jeg sitter og prater med dere nå, så ja. bruker jeg å tolke haptisk. For jeg får jo tilbakemeldinger på hvordan dere reagerer. Og det, når jeg ikke ser kroppsspråk, så blir jeg jo usikker på hvordan folk reagerer, dem du snakker med. Så det gjør jo at jeg kan i hvert fall... Være et bedre menneske da, hvis jeg tar de signalene riktig. Og kort sagt så kan du si at haptisk kommunikasjon erstatter en del av mitt haptiske syn. For det har blitt mer og mer viktig for meg etter hvert som synet forsvant. Ja. Så det er årsaken til at jeg bruker det. Ja, ikke sant? Så hvis vi skal trekke ut det aller viktigste da, så er det det at du føler deg mer inkludert, og et bedre medmenneske, som du sa. Og at du får faktisk inn flere sanseinntrykk, nå som synet ikke kan brukes som før. Uten tvil. Men Else Marie, hvordan tenker du deg at dette kan tas i bruk i eldreomsorgen, for eksempel? I hverdagen, for de som ikke har tolk-ledsagertjeneste? Ja, det er først og fremst denne kunnskapen som du, Kari, formidler, da. Dette med, altså, der du beskriver hvor mye du går glipp av når synet er så dårlig. Det at du ikke får disse tilbakemeldingene fra kommunikasjonspartneren din, som er veldig viktig for deg. Det er jo en kunnskap, tenker jeg, altså det er en viten for pårørende og for de som jobber med de som har kombinerte sansetapp, for eksempel i eldreomsorgen. Og så derfra, og kunne ha noen tips da, om kanskje også, nå tar jeg litt på deg, fordi at det er noe med at den taktile sansen som haptiske signaler er, ta den taktile sansen i bruk. Og det kan man jo i
også om man ikke tolk ledsager. Hvis man oppmerksom på hva det betyr for personen som ikke ser og får med reaksjonene, så kan man si ja, for eksempel. Det en sånn liten, ikke, sånn en liten klapp, det kan være der, men det kan jo være på hånda kanskje, litt som hvis man blir enig om hvordan man gjør det. Det kan være nei, kanskje et litt sånn stryk. Men også litt, som også Rigmor sa noe om i filmklippet, dette med denne nærheten, der de, så kan man kanskje utvikle og bruke noen av disse signalene, lære seg de og bli enige om å bruke de, for eksempel dette kaffe, kaffetegnet. Ja. Så man må jo ikke være fullt utdannet tolk-ledsager. Det er mange som ikke har tolk-ledsager-tjeneste, det er kanskje en tjeneste som blir brukt lite egentlig i forhold til de mange med eldre med kombinerte sansetap, men å få noe kunnskap om hvordan disse enkle haptiske signalene kan brukes i hvert fall veldig viktig. Så burde kanskje gå litt inn i, gå inn i utdannelsen for de som jobber i eldreomsorgen. Absolutt. Det er sånne, sånne ting jeg tenker på da. Og dette, ikke minst hvordan man kan bruke dette å tegne kart på ryggen, bruke det til informasjon, for eksempel for eldre som kommer på flytte inn på sykehjemmet, for eksempel. Bruke det som en kanal for å gi informasjon på en god måte, slik at den forståelig og bidra til at folk forstår hvor man er, hvordan man kan klare å være selvstendig også på det nye stedet. Det er jo en del av informasjonen som jeg tror det er viktig da når man har med eldre som ikke ser, eller ser veldig dårlig. At man tenker mye mer og bruker den taktile sansen. Den, når du skal ha oppmerksomheten, når du snakker til en som ikke ser eller ser dårlig, så er det viktig å si navnet eller ta på skuldra. Ja, og si navnet er jo også en god regel. Ikke drive med gjettekonkurranse. Nei. Det er ikke så godt. Ja, da tenker jeg vi avslutter det med kommunikasjon og går over på neste punkt, som vi har kalt informasjonstilegnelse. Det er jo sånn at vi lever i et informasjonssamfunn hvor man som eldre, og i enda større grad eldre med sansetap, lett faller utenfor. Det er mye som handler om kommunikasjon, både på nært og kommunikasjon på avstand. Det er en stor utfordring dette med digitalisering i samfunnet. Ja. Jeg vet ikke, Kari, kunne du si litt om hvilke... Ja, jeg hører du sukker tungt nå. Kan du si litt om hvilke hjelpemidler du bruker, og ikke minst dine utfordringer når det gjelder dette? Jeg tror jeg starter med utfordringer gjennom vankelheten. Ja, det kan du gjøre. Jeg har jo en smarttelefon. Ja. Men jeg kan ikke bruke den fullt ut. Jeg har ikke lært meg nok. Jeg kan ikke bruke nettbank. Internett er vankelig. Ja. Sosiale medier er ikke på. Ikke på Facebook. Jeg går jo glipp av masse ting der. Apper er ikke, har jeg ikke fått lært på telefon. Kommunen har jo ofte informasjon som er på nettsiden. Du går jo glipp av det. Jeg har for liten opplæring, og det er ikke ofte. Det er mange kommuner der de ikke har folk som kan lære opp. Ja. Synshemmer å bruke, for det er ofte avanserte hjelpeprogram på PC-en. Som gjør at de ikke har den kunnskapen de som skal lære oss det. Og vi mangler også brukerstøtte når PC-en henges opp, og hvem kan vi ringe til? Og særlig hvis du ser på en fredags ettermiddag, da må vi vente helt til mandag for å kanskje kan få hjelp. Men det er jo ikke bare digitalisering som gjør at du ikke får med ting som skjer. Du har jo rett opp en nye matvare i butikken. Ja. Det har jeg mange eksempler på, at det har vært i handel i 5-10 år, for det er at ja, men det finnes det jo. Ja. Nye trender og moter, ikke alltid like enkelt å få med seg. Og oppslagstavler, der er informasjon for eksempel i oppgang,
eller på podcaststativ. Mm. Det er jo avhengig av at noen forteller. Mm. Og, men det er jo heldigvis noen hjelpemidler da. Ja. Tolk-ledsager. Ja, tolk-ledsager. Det er jo universalt hjelpemidler. Ja. Ja. Og så har vi har jo at jeg kan følge med på radio og TV. Mm. Lydavis og lydbøker. Mm. Det er jo nyttig. Og du har noe som heter telefonavis. Mm. Det er jo digitalisering, det der er digital stemme da, så det er jo ikke alltid like enkelt å oppfatte nei. hva nei. Den stemmen sier. Nei. Og på Eikhoff senter for døvblinde i Drammen, det er jo et rehabiliteringssenter, der har vi muligheten til å gå blant annet på temakurs, der du kan bli oppdatert på gammel kunnskap og lære nytt, da. Mm. Og det gjør jo at jeg av og til kan komme med ting som mine venner ikke har hørt om før. Ja. Altså, jeg har lært noe, så jeg er ikke en skiften alltid til å få vite ting. Mm. men det er en utfordring, for eksempel når du hører på radio og TV, så hører du navn. Ja. Mm. Og steder. Mm. Hvordan skrives de navnene? Ja. For det er vanskelig å høre forskjellen på M for Martin og N for Nils og B for Birger og D for David, for eksempel. Mm. Så det er en utfordring. Det er jo også ulike dialekter. Synes du det kan være vanskelig? Noen dialekter er vanskelig. Mm. Ja. Det er vel mer det at det ikke er mye støy ved sportsendinger, så er det ofte publikumsstøyen overdøve reporteren som stemmer. Ikke sant. Og det er noe vi jobber med i Norsk Rikskringkasting i brukerrådet der, men det er vanskelig å få fullt gjennomslag i prøve. Mm. Så bra. Så du setter inn krefter på mange områder til hjelp for mange, skjønner jeg. Mm. Så bra. Da tenker jeg vi går over på det siste punktet, som er dette med mobilitet. Det betyr jo egentlig bevegelse. Men vi bruker ordet for personer med nedsatt syn, som skal ta seg frem fra et sted til et annet. Og helst på en mest mulig selvstendig måte. Hvordan er det du kommer deg fra sted til sted, Kari? Ja, før da, når jeg så litt, så brukte jeg hvit stokk. Og da kunne jeg ta meg frem til butikken, og jeg kunne også reise med bussen alene. Ja. Men nå er synet så dårlig at jeg kan ikke bruke den hørselskreften jeg har til å orientere meg. Jeg hører ikke om jeg passerer et hus, eller om det kommer en syklist, eller... Vi snakker om elsykkel, det er jo helt umulig å høre. Ja. Elbil også. Ja. Men jeg kan komme meg fra sted til sted ved å ta taxi, altså dør til dør transport. TT-transport heter det i Norge da. Og hvis jeg avtalt å møte noen i Trondheim sentrum, så kan jeg ta taxi dit. Ja. Og jeg kan også reise på tog alene, men jeg må ha... Jeg må ha assistanseordning fra taxiholdeplass til plass på toget. Ikke sant. Da går det greit. Ja. Men hvis jeg skaper andre ting, da må jeg bestille tolk-ledsager eller ha noen andre til ledsager. Dette å ta seg frem, det handler jo også om tilrettelegging. Og jeg vet at du har gjort en del hjemme for å gjøre det trygt. Hjemmet ditt. Kan du si litt om det? Ja, jeg bor i et rekkehus på tre plan, da, men det er to planer jeg bruker mest. Jeg har markert trappenedgang med gummimatter og lyft på veggen. Ja. For jeg kan se lys. Enda da. Og jeg bruker persienner for å blende sollys. Skapdører skal alltid være igjen. For jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har kommet borti med hodet. Mm. Og jeg må ha ting på rett plass, på faste plasser. Mm.
Og til en viss grad litt kontrast, men ikke så mye nå lenger, men det var mer viktig før. Ja. Og merke matvarer med punkt, så langt det går an. Ja. Ja, det vel det som er til rette lenger. Og så jeg jo kjent hjemme, da. Ja. Du er jo det. Jeg behøver ikke ha lys på om jeg går på badet, for eksempel. Nei. Så jeg er jo kjent der, så det går greit. Men jeg må jo ha hodet mitt med meg når jeg går. Ja. Jeg kan ikke bare være i andre tankene og gå, for da kan jeg komme ut på trappa. Ja. Så det er jo, jeg må være på hele tiden, da. Ikke sant. Ja. Og det bruker jo energi. Ja. På et aldershjem, Else Marie, hvordan kan vi tilrettelegge der, tror du? For det første så tror jeg at det er veldig viktig at de som jobber på aldershjemmet vet noe om hvordan syn- og hørselsstatus til beboerne er. Mm. Slik at man kan tilrettelegge ut fra det. Mm. Fordi at det er jo store variasjoner. Mm. Og individuelle variasjoner. Mm. Og det ser jo ut som at eldre som har syn- og hørselssvikt har større sjanse for å oppleve forvirringstilstander. For eksempel hvis de kommer på sykehus eller nye steder der de ikke får informasjon om hvordan omgivelsene er. Mm. Så det er jo det å tilrettelegge informasjonen så godt som mulig. Mm. Etter hvilken informasjonskanal som fungerer best. Mm. Og ha den kunnskapen igjen, tror jeg, på samme måte som vi snakket om i sted. Ja. Den kunnskapen om hvor viktig det er å ha oversikt over omgivelsene sine, hvor ting er, og at det ikke flyttes på. At ting, du sa du har kontroll når du er hjemme, og det er vel mye det handler om. Mm. Å gi den best mulige kontrollen, også om man bor for eksempel på et alderssykehjem. Mm. Og da har jo vi en videosekvens som sier, der Rigmor igjen viser hvordan hjemmehjelpen kan rydde på en slik måte at hun finner igjen tingene sine. Da ser vi vel på den? Da ser vi på den. Ja? Hallo, det er Karin. Hei! Vil du komme inn til kaffe og nystekt bolle? Ja, men det skal bli koselig. Jeg kommer med en gang, ja. Det var fint. Hei! Den gruppen jeg representerer, mennesker med både syns- og hørselstap, har helt spesielle behov og stiller derfor ganske andre krav til hjemmehjelpen enn vanlige eldre mennesker gjør. Rigmor, da tar jeg en liten runde med støvfilla og så rydder litt. Ja, det høres fint. Det var bra. Det er ganske problematisk for meg når hjemmehjelpen prøver å rydde på egen hånd. Derfor synes jeg det er praktisk om hun samler alle de tingene jeg har mistet på gulvet eller sveivet ned eller sånn, i en kurv, sånn at jeg kan plassere det der hvor jeg vil ha det. Vi har enda en videosekvens hvor Rigmor spiller nøkkelrollen, hovedrollen. Og det er også noe med for eksempel på alders- og sykehjem, eller de som også bor hjemme og får hjelp, både praktisk og kanskje helsemessig, hjelp fra veldig mange hjelpere. Mm. Og Rigmor sier noe i denne sekvensen om hvor vanskelig det er å forholde seg til mange personer, mange forskjellige personer. Og det, du sa jo også, Kari, noe i sted om at når det gjelder bruk av tolk-ledsagertjeneste, så har du en gruppe tolk-ledsagere som du kjenner godt, at det er viktig at kjemien er god, at man kjenner hverandre. Det gjelder jo også for all type hjelp i huset, eller om det er seg de som bor på alders- og sykehjem, eller er på sykehus, når man må forholde seg til mange, så kan det være vanskelig. Hei, jeg heter Eva. Jeg er den nye hjemmehjelpen. Ja, hei. Du, jeg ble litt forsinket i dag, ja, men ja, det er jeg som skal hjelpe deg i huset. Jeg heter Tone, i dag er det jeg som kommer for å hjelpe deg. Jeg synes det er ganske håpløst å forholde seg til så mange personer.
Men i grunn så må det jo være akkurat like vanskelig for hjemmehjelpen å forholde seg til meg, når de bare ser meg en gang eller to. Det beste ville være å ha én fast hjelp, og bare en vikar i nødsfall, da. Så er det jo dette å komme inn tidlig, da, og oppdage dette syns- og hørselstapet. Ja, det tyder jo på, altså det er mange mørketall når vi ser, har vist til undersøkelser som alle nesten konkluderer med at det er mørketall når det gjelder kombinerte sansetap hos eldre. Mm. Og det betyr vel altså at man har ikke helt oversikten av hvor mange det dreier seg om, og det betyr også at den diagnostiseringen er for dårlig. Mm. Og erfaringsvis så vet vi jo fra mange brukere hos oss også at vi kommer inn ganske sent i forløpet. Mm. Og så vet vi at riktige tiltak er avhengig av at man kommer inn tidlig, og at rehabiliteringstiltakene er retta mot vanskene til den enkelte. Mm. Og så er det ganske viktig også det at man ikke, altså at man ser syn- og hørselsvanskene og utreder de for seg, og ikke blander de sammen med for eksempel mentale forandringer som demens. Det er jo viktig. Mm. Og så vet vi at relasjoner og roller til pårørende blir påvirket, og ikke minst personen selv som det gjelder. Og der tror jeg du, Kari, har noen erfaringer på det området. Ja, har det. Altså, det er veldig enig at det bør komme så tidlig som mulig inn i systemet. Mm. Som jeg sa tidligere, så fikk jeg påvist retinitis pigmentosa i 76-75 år. Mm. Og det gikk over 20 år før fikk høre at det fantes en forening for kombinert syns- og hørselshemma. Mm. I den tida der så har jeg følt meg veldig alene. Mm. Synet ble stadig verre, og jeg måtte jo liksom hele tida vende meg på nye altså gjøremål. Ja. Altså jeg kunne ikke gjøre ting som jeg gjorde for et år tilbake. Nei. Og jeg hadde mange tanker, det var tunge stunder, og jeg tenkte som så at hvis livet ble for vanskelig, så gikk det an å gjøre noe med det. Mm. Men det ble jo heldigvis ikke aktuelt, da. Nei. Men i 98 da, så kom jeg på et likepersonkurs i en forening for døvblinde, som foregikk på Eikholt, der jeg sendte i Drammen. Yeah. Og der traff jeg andre som hadde det samme som meg. Mm. Som hadde aktive liv, og de hadde godt humør, og de, og det ga meg nytt håp. Det ble vendepunktet for meg. Mm. Det førte at jeg fikk et nytt liv. Og så der var det også folk fra sentralenheten som het den gangen, da, som registrerte folk med kombinert sansetap. Og da ble jeg fanget opp i systemet. Mm. Så det er så viktig å få komme tidlig inn i systemet, for det er ikke noe tvil om at det var vanskelig for ungen min også, for han jeg var gift med også. Mm. Og ha en som stadig så dårligere. Mm. Mm. Så jeg prøvde å leve så normalt som mulig, men det er vanskelig. Ja, det forstår jeg. Mm. Mm. Men Kari, til slutt, nå har du delt mye tanker med oss, men jeg lurer på, hvordan har du det i dag? Jeg har det godt, da. Jeg synes jeg har et fint liv, godt liv. Mm. Jeg har jo kommet til det punktet at du må fokusere på det du kan. Mm. Og så ikke glemme, eller ikke tenke for mye på det du ikke kan gjøre lenger. Mm. Da unngår du å bli bitter, for det er det verste du kan gjøre mot deg selv. Mm. Ja, så har jeg en familie som er glad i meg, og jeg har jo en kjæreste. Mm. Nei, jeg har det veldig godt. Mm. Ja, det er godt å høre. Det er veldig godt å høre. Men da vil jeg takke deg så mye for at du ville være med på denne samtalen og dele med dine erfaringer. Og Else Marie, takk for dette. Grym av deg. Jeg vil bare gjøre oppmerksom på at helt til slutt så er det en siste bilde hvor dere kan finne adressen til ulike organisasjoner og serviceinstanser i Norden. Så da takker vi for oss. Ja, takk for nå.